Hei og velkommen til Nordnet. Mitt navn Roger Berntsen, og i dagens sending skal vi snakke med Øystein Kalleklev, som CEO for Flex LNG. Vi skal snakke med han om selskapsresultat for første kvartal. Vi skal snakke litt om industrien, og ikke minst om utsiktene. Og så er det jo viktig å være klar over, før vi går videre, det viktig å understreke at innholdet i denne sendingen hverken ment som investeringsråd eller anbefaling. Vårt mål er utelukkende å bli bedre kjent med Flex LNG som selskap, samt industrien som de opererer innenfor. Ja, da vil jeg ønske deg velkommen, Øystein. Jo, takk igjen, Roger. Du er aktuell, eller dere nettopp sluppet tallene for første kvartal, og jeg har jo forberedt, og med god hjelp av min gode venn, ChatGPT, dagens spørsmål. Ja, det var veldig god spørsmål. Jeg må begynne å få meg litt mer tid på ChatGPT i går. Det må du. Jeg tenkte at vi kan begynne med, kan ikke du bare dra oss gjennom highlightsene for kvartalet som er bak oss, før vi som dykker dypere inn i spørsmålene. Ja, vi var ute med tallene 16. mai. Vi hadde generalforsamling på Bermuda uka før, så vi måtte komme oss hjem og slippe det ut rett før 17. mai og Kristi Himmelfartsdag og alle disse helligdagene. Men våre tall, det var jo, som jeg så Pareto skrev, det er liksom en non-event, for det, vi har jo gått fra å være et shippingselskap, som var et relativt spekulativt shippingselskap. Vi kjøpte 13 skip på spekulasjon når prisen på skipene var lave, og så har vi sluttet ut på lengre kontrakter etter hvert som markedet ble bedre i 21 og 22. Så vi guidet jo veldig tight for kvartalet, 90-93 millioner. Det ikke, går ikke an å guide så veldig mye tightere enn det, og vi leverte 92,5. Og med cirka en snittinntjening på skipene på rett over 80 000, også i tråd med guiding for året på rundt 80 000, som medførte at vi hadde en justert resultat på 35,2 millioner, eller 66 cent per øre. Nei, 66 cent per aksje, som er sånn cirka 7 kroner. Følgelig så betalte vi også da ut et utbytte på, som vi har gjort ordinært utbytte siste tiden, på 75 cents per aksje. Og så har vi betalt noen spesialutbytter i de siste 12 månedene, sånn at utbyttet de siste 12 måneder er ca. 200 millioner dollar, eller 3,75 dollar per aksje, som gir en avkastning på rundt 11%. I løpet av kvartalet, det store tingen som kanskje vi fikk gjennomført, var jo å gjennomføre den refinansieringen. Vi har jo gått fra å ha en finansiering hvor vi var kallet et spekulativt shippingselskap, og så har vi gått til å få en enormt stor backlog, 57 år minimum. Den er mer, for det er en del opsjoner her som vil bli erklært. Og det betyr at vi kan få mye bedre finansielle betingelser, samtidig som finans, altså å reise kapital i 2022, var kanskje det beste jeg har sett siden 2007, til og med bedre enn 2014. Da var jeg i Knudsen, og da reiste vi også 2 milliarder dollar i løpet av et år. Og det er det vi har gjort her også. 2 milliarder dollar har vi fjernet den gamle finansieringen og fått på en plass ny, bedre betingelser. Så har vi frigjort 387 millioner dollar i cash, som gjør at vi sitter med en kontantbeholdning på 475 millioner dollar på kvartalsslutt, som er over 5 milliarder kroner i cash, eller rundt 9 dollar per aksje i cash, som gjør at vi har god rom til å betale utbytte fremover, og så har vi sikret oss den kapitalen mens den er billig. Etter Credit Suisse og Silicon Valley Bank og disse fikk problemer, så har bankfunding blitt mye dyrere og mye vanskeligere å få tak i. Så timingen har vært bra, og vi så en god timing. Derfor har vi hentet de pengene, og så har vi gjort det på en fleksibel måte at 400 millioner dollar er revolverfinansiering eller kassekredit som er tilgjengelig de neste 6 årene, men så vi betaler 0,7% rente for å ha tilgjengelig. Så det er veldig billige penger å ha i bakhånd, og det er alltid viktig å ha penger i shipping, for ting kan bevege seg opp og ned. Så har vi begynt med vårt første docking her, altså tørr docking service av skipene nå i 5 år. 2 skip gjennomført i henhold til tid og budsjett. Litt svakere tall kommer vi til å levere i Q2, for da gjør vi 3 tørr dockinger. Vi gjorde 1 i første kvartal, og så er vi ferdig i løpet av juni, så inntjeningen kommer til å øke i 3. og 4. kvartal. Så vi bekrefter den guidingen vi har hatt, 370 millioner dollar i inntekter for året, med en EBITDA på 290-295 millioner dollar, som betyr at backloggen, stabil inntjening, masse finansielle muskler, betyr at vi skal fortsette å betale gode utbytter i tiden fremover. Da tenkte jeg også ta tag i en del av det du allerede har sagt. Kanskje vi kan få litt mer kjøtt på bein nå. Ja. Og
hvis vi bare, det mest nærliggende er jo å se på tallene fra i resultatene i første kvartal i forhold til fjerde kvartal. Ja. De var litt lavere, ja. Og det skyldes vel docking, gjør det ikke det? Eller hva er det skyldes? Ja, vi hadde vel 97,9 vel. Vi hadde 5,9 millioner lavere inntekter i første kvartal enn fjerde kvartal. Vi tjener cirka litt over $1 million per dag i inntjening, så det er 2 dager mindre. Så det er 2 millioner dollar. Ja. På grunn av, vi har ikke skuddår i år. Nettopp, så det er nettopp. Så det, det er to der, og så er det et skip i tørrdokk. Der reduserer du inntekten cirka $1.5 million på den tiden som man bruker i dokk. Og så er jo Q4 normalt det sterkeste spotmarkedet. Vi har en båt som er linket til spotmarkedet. Riktig. Så den har litt høyere inntjening i fjerde kvartal enn første kvartal. Og det er forklaringen til at inntjeningen, eller inntektene, er ca. 5,9 millioner lavere i Q1 versus Q2, versus Q4. Og så er Q2 det er normalt det svakeste spotmarkedet, og så begynner det å gå opp fra Q3, og så er Q4 igjen det sterkeste. Nettopp, så jeg er litt sammensatt. Ja, det er 3 faktorer, og ca. 2 millioner hver faktor. Det er dager, docking og spotmarked. Ja. Du, altså, til tross for tapte driftsdager, sant, i forbindelse med nå er det 4 skip som skal gjennomføre docking, men likevel så forventer du at inntekten skal øke fra, i fjor var det 348 millioner dollar, ja. Og så skal det bli omtrent 370 millioner dollar i 2023. Ja. Drivkraften bak det, ja. Hva er det? Ja, vi har jo guidet ca. 80-90 dager at skipene skal ut av det i forbindelse med docking. Nettopp. Så det vil si at vi har guidet 20-22,5 dag i snitt per docking. Hittil har vi levert 18 dager på de 2 første dockingene, så vi ligger litt foran på det. Men grunnen til at inntektene øker til tross for at vi har kanskje sånn 80-90 dager mindre tilgjengelig, det blir nok mer 80 enn 90, det er rett og slett at snittinntjeningen øker fra 73 000 cirka i fjor til 80 i år. Så det er økt inntekt til tross for færre dager tilgjengelig for frakt, så er det allikevel den økte inntjeningen per dag gjør at inntektene skal opp med 20 millioner pluss. Ja. Du var inne på dette med det vi kaller for kontraktuell backlog på røffelig 57 år. Du sa kanskje at det er litt høyere, ja, den opsjonen. Ja, hvis du ser på vår flotte, vi har en del opsjonalitet her i forhold til en del skip. Det, når jeg sier 57, så det er minimum, for det befrakterne har opsjon til å forlenge noen av skipene her, og vi forventer ganske mange av de opsjonene blir erklært med tanke på hva nybyggingsprisen er i dag. Så 57 er et minimum, jeg tror nok realistisk sett så er det en del høyere. Ja, og da spørsmålet er hvordan sikrer dette selskapets fremtidige inntekt og stabilitet, spesielt gitt usikkerheten i global økonomi i dag. Hvor viktig er den backloggen? Ja, altså vi har jo sikret mye av backloggen av ulike grunner. En ting har jeg sagt, etter hvert så har ratene blitt såpass attraktive, men en annen sak er jo at veksten i nye LNG-volumer som kom ut i markedet i både 22, 23, 24 ganske lav. Og det betyr at, selvsagt, når markedet har en liten dvaleperiode i forhold til vekst, hvor veksten er liksom sånn 4%, 5%, så betyr det at kanskje du er litt utsatt for endring i handelsmønster som har vært nå, at LNG-en for USA har gått inn til Europa i stedet for Kina, som betyr kortere seilingsdistanse. Så vi har dekt en del kontraktsreserve i de årene hvor vi føler det har vært litt risiko for mindre volumvekst. Og så kommer båtene våre stort sett åpne. De første fulle åpne båtene våre er jo 27 år utover, og det er på samme tidspunkt hvor det kommer enormt mye ny LNG-volum ut i markedet fra Qatar, USA, etc. Du, de fleste båtene er jo, alle uten min er jo på lange kontrakter, men spotmarkedet svinger jo. Hvordan tilpasser dere strategien i forhold til spotmarked? Er det noe dere kan gjøre på kort sikt, eller ikke? Er det noe, kan dere være optimiste med å tolke spotmarkedet fra tid og annen?
Nei, vi har en båt som er linket til spotmarkedet. Den er jo allikevel en lengre kontrakt. Den båten går tidligst av i august 25, og så har de opsjoner til å ha den båten til 2030. Så der er inntjeningen, går opp og ned med spotinntektene, men som sagt, dette er 8% av vår flåte, da, en av 13 skip. Spotmarkedet har jo blitt litt rart den siste året, spesielt etter Russlands invasjon av Ukraina. Det som har skjedd er jo at vi hadde en periode hvor LNG-prisen gikk av skaftet, og da var det egentlig viktigere for mye befraktere å sikre seg båt enn fordi det var så enormt mye du kunne tjene på lastene, at rett og slett spotmarkedet så var ganske velfungerende 18, 19, 20 deler 21. Det sluttet egentlig å fungere, for det alle de rederne som hadde skip, de skipene ble sluttet på lengre kontrakter, og det var veldig få uavhengige reder igjen i spotmarkedet, og spotmarkedet har egentlig blitt et slags rilettmarked, det var, skal man kan si det på norsk, gjenlånsmarked. Det vil si at hvis Kjell har en båt som de ikke har en last på de neste 3 månedene, så kanskje videreutleier de det skipet i spotmarkedet, så er noen andre som tar det. Så det er egentlig befrakterne som bytter båter mellom seg i stedet for å være et normalfungerende spotmarked. Så akkurat nå er jo stort sett de fleste rederne opptatt av periodemarkedet, hvor man slutter båter fra 1 år til, ja, i dag ser man også til og med folk slutte 10 år og lengre. Når alt kommer til alt, så handler jo om shipping, handler jo om utbytte. Og ja, det er ikke alle som vet det. Det finnes masse amerikanske shippingselskaper som ikke har lært denne leksen. Men det er når de tjener masse penger, så i stedet for å betale utbytte, så investerer de masse i stedet for. Nettopp, og det er jo det som typisk har kvelt gode markeder, er det ikke det? Ja, og nå drar du meg litt utenfor manus her, men har det vært, du som har vært i denne businessen lenge, og ikke minst jobber under John Fredriksen, som, jeg vet ikke, er det noen gjenlevende som har holdt på lenger i shippingbransjen enn han? Har dette endret seg? Tror du dette har endret seg over tid? Jeg tror nok investorene har blitt mer sofistikerte. Men det er samtidig færre investorer i shipping i dag enn det var tidligere. Før så var liksom, kallet Wall Street kjøpte shipping-aksjer, men hvis du drar til USA, i Norge så har du et relativt sofistikert investormarked, gjerne family offices, en del aksjefond som kan shipping godt, analytikerne kan det godt, bankene kan det godt. Kommer du til USA i dag så er det mye færre folk som har shipping på radaren. Om en grunn til det er at mange har brent seg tidligere, på shipping er at enten at selskapene har investert på feil tidspunkt, typisk når de tjener penger, eller dårlig corporate governance i mange av selskapene hvor kanskje ledelsen har tappet selskapet gjennom fistrukturer etc. som gjør at de som skal hvis du skal liksom få amerikanske investorer inn og investere i dag, så må du vise en credible story på at du faktisk skal returnere den kapitalen når du har en superprofit. Og så skal du prøve å investere på de tidspunktene hvor markedet er dårlig. Men det, når det er sagt, det er veldig vanskelig å gjøre som et børsnotert selskap. For typisk så er aksjekursen din lavere når markedet er dårlig. Og det betyr at det å reise kapital da blir veldig utvannende for de eksisterende aksjonærene. Så det er ganske vanskelig å være motsyklisk som et børsnotert shippingselskap. Ellers så vil jeg jo anta at dagens rentenivå, altså over hele kloden, har jo kommet opp på et respektabelt nivå. Ja. Det gjør jo at cash is king, altså, og det blir dyrere å finansiere selvfølgelig, eller være optimistisk i dette markedet. Hvor lenge tror du, ja, er det noe som har tatt dere på senga, at rentemarkedet og alt det, dette er vel med på å bygge opp, kan det være med på å bygge opp om de som er virkelig store i shipping? Eller tar jeg feil? I forhold til rentenivå, tatt oss på senga, det vil jeg ikke si. For vi har jo vært foran kurven, og vi var vel ute allerede februar 2021 i vår Q4-rapport og advarte mot økt inflasjon og rente på det. Så vi har jo vært sikret veldig mye renter. Så hvis du ser resultatet vår for 2022, så vil du se en stor post som er gevinst på derivater, altså rentebytteavtaler hvor vi har sikret renten. Så vi har av den gjelden vi har da, så er det ca. 1,9 milliarder dollar. Så det er 400 millioner en revolver som vi kan bruke, så det er 1,5 milliarder dollar. Av det så har vi sikret 1 milliard på renter, og da har vi stort sett sikret renten på
2%. I dag er den flytende renten cirka 5. Og så har du en margin, lånemargin på rundt 2%. Så det vil si at cirka 1 milliard av vår gjeld er sikret på 4%. Til skulle du lånt i dag, så ville det kanskje koste deg opp mot, ja, gjerne 7, kanskje til og med mer, på grunn av lånemarginen har stort sett gått opp etter disse bankene har hatt problemer. Så vi har ikke blitt tatt på senga der i forhold til renter. Vi har sikret, vi skulle kanskje ha sikret mer, men ok. sånn er det. Men det som er fordelen med at rentene går opp, er jo at en del spekulativ kapital. Når renten blir lav, så er alle på jakt etter avkastning på pengene sine. En desperat jakt. Og de vil gjerne kanskje finansiere spekulative prosjekter. Og det er for eksempel bygge en båt som nå er 3-4 års tid å bygge. Så når renten er null, så er den kapitalkostnaden ganske lav. Men når du kan få 5% med å låne pengene til US government, da er det kanskje ikke, skal jeg orke å prøve å få 8% på dette her? Så det er sånn sett, så høye renter betyr at folk blir mer selektive på investeringer, og det tror jeg sånn sett vil være bra for shipping nå, hvor ordrebokene er i stort sett de fleste segmenter, unntatt LNG-container, til dels velger seg. De er lave, tank og bulk, og med høye renter så vil de kanskje holde seg lavere enn det man kanskje ville trodd. Ja, for vi er litt tilbake til, jeg vet ikke, nå tar litt... Litt på spark her, men vi er tilbake til kanskje 2003-2004-2005, altså hvor vi hadde litt lignende bakteppe. Ja. Men da gikk jo ordreboka på bulk vel til 60-70%, sant? Nettopp, men det er jo ok. Da hadde vi jo case med Kina, WTO, ja. Enorm vekst der. Men selvfølgelig, vi må snakke mer om utbytte, for utbytte er jo det handler om, rett og slett. For vår del så er egentlig utbytte en konsekvens av det vi gjør med selskapet, sant? Så for vår del så handler det om å gjøre de riktige beslutningene, slutte båtene ut, drive selskapet bra, og gjør du det, så blir det penger igjen i kassa, og det betaler du ut. Så det er egentlig, det er mer et resultat av den gode jobben vi gjør. Nettopp, sant? Så dette, the name of the game i shipping er rett og slett å være effektiv, for det konkurransen er tøff. Den som er mest effektiv betaler mest sannsynlig mer utbytte til aksjonærene. Og i fjor, siste året, $3.75. Hvordan forventer du, er det guidet, har dere guidet noe på utbytte fremover? Vil det være stabilt? Skal det øke? Eller reduksjon? Nei, jeg tror ikke reduksjon. Nei, altså, det som vi har sagt er at det er jo selvsagt, du skal jo ikke, utbytte er noe styret beslutter hvert kvartal, så vi skal liksom, det jeg ser noen selskap gjør feil er at det er nesten garanteret utbytte. Ingen selskap kan garanteret utbytte. Men det vi har sagt er at vi ønsker å ha et stabilt utbytte på 75 cents per kvartal, ja. Så blir det $3 per år. Og så vil vi fra tid til annen se på om vi kan legge på noe ekstra. Men det 75 cents utbytte vi har betalt per kvartal, det har vært stabilt i lengre tid nå. Ja. Og det signaliserer vi jo at skal opprettholdes, og det kan jo vi forsvare med den ordreboka vi har. Nettopp. Eller kontraktsbackloggen vi har, og den cashbeholdningen vi har. Og så får vi se om vi betaler noe mer enn det, men det vil vi liksom ta en kvartalsmessig vurdering på. Og så er vi litt opptatt av, hva får du i avkastning de siste 12 månedene? Nå har vi betalt ut spesialutbytte forrige kvartal. Vi betalte også ut et spesialutbytte i Q2 i fjor, så det er litt sånn. Men det egentlig går på nå, det er at det som kommer, det som er til oversett et kvartal, det skal tilbake, basically. Ja da, og så er vi 100% dekt for året. Ja. Vi er 95% dekt for neste år. Vi har en båt som potensielt kan gå av certepartiet i midten av neste år. Jeg tror jo vi har vel sagt det er stor sannsynlighet den blir forlenget, og i så fall så er vi 100% dekket det året også. Vi er ikke så langt unna i 25 år. Så vi har en stabil inntjening, stabil drift, og da betaler vi ut det vi har. Vi har jo mer enn nok penger, så det er ikke noen grunn til at vi skal sitte og holde igjen penger her. Nei. Og så er det jo bare for mitt vedkommende som, du vokste jo opp med, jeg vil si shipping var virkelig hot. Altså, vi er jo i samme generasjon vi vokste opp med det, så har det vært vanskelig for de nye investorene eller aksjonærene som har kommet i en lang periode. Men det virker som at det er godt driv i de fleste segmenter. I alle fall har det vært, hvis vi tar de siste 2-3-4 årene. Ja, finanskrisen var jo sånn at du hadde super commodity cycle med Kina,
kom inn i verdensøkonomien, dro verdenshandel råvarer opp, og det ble, var jo, og samtidig så hadde du en kreditvekst på 2000-tallet som var helt enorm, som medførte jo at du låste opp en superstor boble, som også var innenfor shipping da, med store ordreboker i mange segmenter. Så i en del segmenter så hadde det vært litt tøft fra 2000 og etter finanskrisen, og så hadde man hatt nye sykler som har kommet og gått. Vi hadde jo i LNG, så hadde vi etter Fukushima, hvor plutselig Japan måtte importere veldig mye mer LNG, så hadde man en supersykkel som var relativt kort, fra 11 til 14-15, og så hadde man hatt en nedtur. Ved LGC så hadde man en opptur på shale gas, fra 13-14-15, og så har det vært nede. Så det er en del segmenter som har hatt det litt tøft i noen år, men nå er jo stort sett alle segmenter tilbake. Container er jo litt ned, men det har hatt en fantastisk sykkel. Så det betyr jo at stort sett de fleste folk du treffer i shipping i dag er stort sett ganske fornøyd. Ja, for det interessante er jo, hvis du så i 2014, det var vel da OPEC, eller Saudi-Arabia, de oversvømte markedet med olje. Ja, det var da det ble kampen mellom shale og shakes. Og spørsmålet er om den kampen egentlig er over nå. Altså for det, nå kutter jo OPEC, Saudi-Arabia, de kutter jo produksjon. Det vet jo ikke vi hva enden på viset er, men det virker som at i alle fall shale eller amerikanske produsenter er litt i førersetet. Og hvordan påvirker det? Har det noen innvirkning? Ja, altså det må jo drilles mye mer gass i USA, og gass og olje på sikt, selvsagt, for det skal jo bygges mye eksportkapasitet. Utfordringen siste tiden har jo vært en ekstremt volatil oljepris, og samtidig så har en del av disse oljeselskapene ESG på agendaen, når man holder tilbake investeringer. Naturgassprisen, Henry Hub da i USA, har vært veldig lav. Oljeprisen er jo forsovet på et okay-ish nivå. De fleste tjener penger på denne oljeprisen her. Absolutt, og med den dollaren som Men det er en mangel på investeringsvilje, rett og slett. Og det har også litt med politiske signaler, med dekarbonisering. Biden han går jo fra liksom å si her må dere slutte å drille, til nå må dere drille, og vi straffer dere med ekstra skatt hvis ikke dere investere mer. Ja. Sant? Så det er ikke lett å drive oljeselskap i dag. Nei, du må jo være god til å stå i spagaten. Ja. Men i alle fall når du kommer til LNG, det er jo, altså i denne her energy transition, så er vel dere litt, det er jo en renere energikilde. Ja, det er jo primært, spesielt da i forhold til lokalforurensing. CO2 er cirka dobbelt så bra som kull, men på lokalforurensing så er det jo 90-100% bedre enn kull. Men så er det jo selvsagt, på sikt så må man jo bli kvitt karbon nå. Og det er jo nok karbonfangst som er det mest nærliggende alternativet. Og det er en del utvikling på dette her. Reisfamilien som er store på dette her i USA. De har jo et nytt selskap som de bygger opp, NetPower, på karbonfangst gjennom selve forbrenningsprosessen, ikke etter forbrenningen, altså eksosrensing. Så det her vil nok skje mye etter hvert. Du, jeg har lyst til å ta litt sånn, vi må ta inn på strategi og konkurranse og posisjon. Hvordan ser du som på Flex sin strategiske posisjon i forhold til andre aktører i industrien? Og til syvende og sist så handler det om å beskytte, hvis du har noe robust å beskytte det, hvordan skal du som sjef i Flex sørge for å beskytte selskapet fra konkurranse? Er det mulig? Nei, dette er jo knallhard konkurranse, så du må jo bare konkurrere da, men vi prøver jo å konkurrere litt smartere. Vi har vel ikke vunnet et eneste kontrakt på tender. Altså tender, det vil si at da er det anbud egentlig, med gjerne 10, 20, 30 redere som byr den laveste prisen for stort sett. Vi prøver jo å ha en mer direkte kontakt med kundene og tilby et litt bedre produkt, håper vi, med liksom 24-7 service, som er viktig for en del kunder når du trader produktet. Hvis du plutselig finner ut at du kan tjene mer med å selge lasten til Asia enn Europa, og du må få snudd båten,
og du ringer til en reder og at alle har gått fra kontoret klokka 3:30, da får du ikke gjort det. Hos oss får du alltid tak i oss, og derfor tror jeg de som er veldig aktive i markedet, de velger å gå med oss. Da får du gode skip, du får god service. Og da har vi fått gode kontrakter på alle våre skip. Vi har ikke vokst, vi har vært fokusert på å liksom hele tiden bygge backlog på de skipene vi har. Mm. Vi kan selvsagt se på å kjøpe skip i dag, det koster $260 millioner for levering 27-28. Men vi har to skip som er ledige i 27, da synes vi det er mer fornuftig å markedsføre de for nye kontrakter. Og så har vi to båter som kommer av i begynnelsen av 28. Så det er vår fokus er å fikse de for lengre perioder, få en god avkastning på de, slutte de langt inn på 2030-tallet og fortsette å betale gode utbytter. Og så har vi sagt at vi er åpen for konsolidering hvis vi synes det er attraktivt for Flex-aksjonærene. Mm, nettopp. Så det, for å summere opp, så er jo dette, altså hvis de skal bygge noe mur rundt businessen, så går jo det på tillit og relasjon til kunden. Mm. Og hvordan har dere en fordel gjennom at i gruppen eller hovedaksjonær er jo involvert i så mange segmenter. Altså, hvor er det mange av de samme kundene? Er det, altså ja, selvsagt så er jo det en stor fordel. Vi er et stort system. Alle vet hvem vi er. Mm. Vi har liksom frontline med par og 70 tankskip. Mm. De har selvsagt en dialog med Chevron og Exxon og Shell og BP. Vi har det selvsagt en annen avdeling, men alle vet jo hvem vi er. Så absolutt en stor driftsfordel der. Vi treffer kunder som har en relasjon til systemet i lang tid. Vi vet at systemet alltid har levert. Så der tror jeg vi har en fordel. Vi har også en fordel der i forhold til banker. Banker er mer selektive i dag. De vet vi er et system som står for det vi sier, leverer på det vi sier, og ærlig og redelig. Og det gjør at vi kan tiltrekke oss kapital på bedre betingelser enn stort sett de fleste. Jeg tenkte at vi må dvele med litt, altså regulatoriske landskap har jo endret seg i for alle bransjer, ikke minst shipping-bransjen. Og er det noen endringer eller utfordringer i horisonten for dere som dere forbereder på nå? Ja, jeg tror det synes jeg at det kommer, altså, husk at en av grunnene til vi investerte i disse shippene er jo at vi så at det kommer regulatoriske endringer som gjør at det, som vil favorisere de mer moderne skipene. Som betyr jo at en del av de eldre tonasjen, som det er ganske mange av her, steambåter spesielt, vil nok etter hvert forsvinne fra markedet. Sånn sett så har det vært en fordel, og så er det jo selvsagt en utfordring også. Den som utfordringen synes er størst i dag, er det konstante innføringen av nye regler, hele tiden og endring av regler. I utgangspunktet så ønsker vi enkle regler som er forutsigbare. Mm. Da kan man at man skal investere i båter som koster enorme summer, og da å forholde seg til et regelverk som endrer seg hele tiden, og som hele tiden er endring, og lite forutsigbart, det synes vi er vanskelig. Jeg synes i utgangspunktet man burde hatt en karbonbeskatning, som man begynner på ett nivå, og så øker man den med en fastsatt prosentsats, så gjør at man, ok, selvsagt vi slipper ut CO2, det, har man en karbonbeskatning, så jeg vil favorisere de som er mest effektive, og så vil det alltid insentivere til at du skal bli bedre og redusere utslippene. Problemet i dag er at man har gjerne det, men så har man masse andre designkriterier, sertifiseringer, masse krav om innblanding av så mye biodrivstoff, som gjør at det blir regelverket blir for komplisert, og det selvsagt det favoritiserer de som er større, men det blir veldig vanskelig for nye å komme til å lage rederier med tanke på hvor komplisert dette regelverket er, og jeg tror det har en fordel at regelverket er enkelt også. Er det vanskelig, så er det mye, mye vanskeligere å forholde seg til, og det gjør også at det er vanskeligere å investere. Og hvis du skal få en renere flåte, så må du investere i nye båter. Ja, det betyr at vi går jo riktig retning til syvende og sist, men det betyr at aktøren har ikke så nødvendigvis så stor innflytelse på den retningen, eller de spesifikke tiltakene. Skulle du ønske det? Ja, altså nå er det jo sånn EU som sitter, altså EU har jo en sånn, i utgangspunktet så hadde EU en begrensning på at de kun kan det skattlegge sine medlemmer med 1% av bruttonasjonalprodukt. Og dette har jo EU vært imot hele tiden, og så nå klarte de under covid å få endret litt på dette, så de kan skattlegge
medlemslandene enda mer. Men EU har jo egentlig blitt litt sånn, hvis man ikke kan skattlegge folk direkte, så kan man skattlegge folk gjennom regulering. For regulering har en kost, og det som EU etter hvert har dreid seg over, før var jo EU egentlig sånn, man skulle reguleres for å liberalisere markedet, for å skape mer konkurranse og mer effektive markeder. Så har de gått den totalt motsatte veien de siste 15 årene, hvor man har begynt å regulere mye mer for å skape kostnader for aktører, detaljeregulering, og innføring av andre regler enn kall det som er den internasjonale normen, så man må forholde seg til et internasjonalt regelverk og et EU-regelverk. Mm. Og det synes jeg er, blant annet for eksempel, så har man inngått, lagt et regelverk nå, eller man har lagt til grunn et gasskartell, hvor EU skal kjøpe inn gass som et kartell. EU har jo vært imot karteller, så det er jo ganske frustrert over EU-politikk. Det er ikke, når det skal sies, amerikansk politikk er ikke mye bedre, men den skattleggingen gjennom regelverk, og så har man på toppen av det, så det er jo det vi vil kalle red tape, og så har man nå fått clean tape, som er jo alle disse nye miljøregelverkene som er ekstremt detaljerte. For eksempel, man skal rapportere på en bærekraft som er nesten umulig å oppfylle. Mm. Så der er det en viss frustrasjon, ja. Ja, og det skjønner jeg, og det, jeg har jo følt, jeg prøver jo å ha et lite blikk på de fleste industrier og selskap verden over, og det er helt åpenbart at vi, sånn som jeg tolker det, at vi går i en retning hvor altså olje, altså OPEC som har styrt oljemarkedet i sin tid, at de skal prøves å bygges opp en motpol til det. Så det er ikke sikkert at det blir bedre med det første, altså det blir bare, jeg vet ikke, men at det er beslutninger mange blir rammet, for det tas beslutninger på et nivå som gjør at du skal prøve å skrive en motpol til OPEC. Jeg vet ikke, men i alle fall så virker det for meg at det er den retningen, den blir ikke reversert. Nei, dessverre så ser det ikke sånn ut. Da må man, tror jeg, man må grave opp Ronald Reagan og Margaret Thatcher for, ja, for å tatt og genspeiset de og fått noen inn her for å liksom reversere denne uheldige utviklingen, men med selv vestlige nasjoner som går for statskapitalisme og overregulering i stedet for å gå for konkurranse og liberalisering. Du, hvis vi skal runde av, så tenkte jeg også bare dvel litt med denne backloggen, lange kontrakter. Når er den begynner med nye kontraktsforhandlinger? Kan du gi oss litt innblikk i det? Nei, ok. Jeg kan egentlig gi deg en sånn eksempel fra det ekte liv. Vi annonserte jo forlengelse av kontrakt på flere båter i fjor. Hvis jeg ikke tar helt feil fra toppen av mitt hode, så annonserte vi forlengelse av 6 skip. Det var 2 7-åringer og en 10-åring som ble annonsert i juni. Og så hadde vi i november forlengelse av 3 skip med Cheniere, hvor i utgangspunktet de erklærte en gang en pluss en opsjon på 2 båter, nei, på 3 båter, pluss at de la på opp mot 5 år på 2 av båtene. Og da er det sånn, noen av disse prosessene, for eksempel de 2 7-åringene vi, da har vi satt oss ned med kunden og diskutert, disse skipene går av kontrakt om et års tid, og de har sagt de ønsker å forlenge de, og da har faktisk diskusjonen pågått i kanskje sånn 8 måneder før vi ble enige, frem og tilbake, møter, betingelser. Vi hadde den med Cheniere som kom i november, da har vi sikkert forhandlet i rundt 6 måneder, så det tar litt tid. Mens den 10-åringen som vi annonserte i juni, den tror jeg vi klarte å close i løpet av en måned. Så det varierer litt, men alle har vært direkte kontakt med kunde, hvor de har sagt de har vært veldig fornøyd med den servicen. Alle skipene er forlenget med eksisterende kunder som har uttrykt at det ønsker de å fortsette med. Og så har vi egentlig bare blitt enige om periode, rater. Men uansett, det er mye sparring underveis. Men kunderelasjonen, de er stort sett veldig annerledes som Avanske, som er det rederiet jeg også driver sammen med mine kollegaer. Og der er det jo en mer meglerdrevet. Altså, stort sett lastene blir sendt ut i meglerapparatet. Meglerne formidler dialogen om å slutte en båt. Men da er jo gjerne
perioden er en reise, om det er Midtøsten til Japan eller USA til. Så det, da snakker vi om kanskje reiser på 30-80 dager, og så kanskje av og til en gang iblant en time charter på et år. Mens i LNG så er det mer direkte kontakt med kunden, lengre forhandlinger og gjerne da lengre perioder. Men som sagt, det er et spotmarked i LNG også, men det spotmarkedet har ikke fungert veldig bra det siste året på grunn av at det er ikke uavhengig redere igjen. Topp. Jeg vet hva, jeg tror vi setter strek for denne gangen. Og du vil takke for tida di og innsikten. Det er jo den som gir seer og lyttere verdi. Ja, og vi kommer til å holde kontakten, og takk til dere som fulgte med på sendingen. Ha en fin dag. Ha det bra.